Er det et kryp? Nei, det er et kattekryp. Må jeg si at videoen inneholder produktplassering for at jeg har på meg en lue her? Produktplassering! Hei alle sammen, og velkommen til en helt ny video! I dag så skal jeg prøve denne nye greia her som heter PlayStation Now! Som er litt som PlayStation sin versjon av Netflix, hvor man streamer spill i stedet for å streame film. Man kan gjøre det på PC-en! Tenk på det! På PC-en! Og her har jeg da over 750 spill, og jeg vet ikke hva jeg skal spille i dag, for i dag skal vi spille noe helt random. Wow! Det er ganske interessant, er det ikke det? La oss spille tre random spill! Tre random spill i dag! Nå trykker vi her, og så får vi en random bokstav, og så finner vi et random spill på den random bokstaven. Det er tilfeldig det! Ja, la oss velge L! Da finner vi et random spill på L! Her har vi da masse random spill på L! Så velger vi et spill mens jeg snur meg. Lost Planet 2! What? Det spillet husker jeg fra PlayStation 3. Dette er faktisk spillet som går inn og spiller split-screen, så du kan spille to personer på en skjerm. Men jeg er alene, så jeg kan ikke spille split-screen! Det som er greia er at jeg trenger ikke å laste ned spillet på PC-en, fordi spillet er lagret på en eller annen datamaskin i et annet sted i verden! Så spiller jeg på denne maskinen. Jeg håper det går inn og skru av musikken i spillet. Det står at jeg er fra Norge! Nei! Det er så gøy! Vekk med background music, for jeg skal nemlig ha min egen kjør background music. Er det meg? Er jeg en snømann? Han er et helikopter av manner. Kan jeg kjøre den her? Enter. Brom, brom! Det bråker fælt i ørene mine da. Ok, det får gå greit. Ok, her kommer jeg! Kan jeg ikke skyte? Oh, nei! Falt den av! Du kom deg opp i naturlig gutt! Death Thumber! Stell deg på maskinen! Slutt å tull! Vi kommer for sent! Kom igjen, på maskinen! Der ja! Hvor ble det den andre? Det er snøstorm, jeg ser ikke den andre fyren, og så bråker maskinen så sykt mye. Går jeg riktig vei egentlig? Hvor ble det av den andre? Skal vi ned her? Nei. Ok, da får vi gå uten maskinen, for den bråker så fælt. Dø, monstre! Dø, monster! Æsj, det er monsterblod her! Dette her var ikke vanskelig, det er jo kjempelett, de tåler jo ingenting. Se så lett! Det var ikke noe problem. Åh! Åh, ting! Æ, dø! Alle sammen! Jeg liker ikke sånne ting jeg ikke vet hva er for noe. Her kommer jeg, gutta! Åh! Oh, det er en kjempeting! Hjelp meg! Kan jeg gjøre noe med den? Ja da! Jeg vet ikke hva det er for noe, men den er ikke snill! Du er en slem! Åh! Åh! Han er ikke død! Ta den, gutta! Ah! Ah! Hjelp meg, gutta! Det er monster her! Ikke noe problem! Vi tok den! Oi, se så mye som ligger her. Det var ikke noe problem. Jeg synes det var lett som bare det. Som dere ser her, så er jo det her et spill man skal spille med venner, og jeg synes jo egentlig det var veldig gøy. Se for meg når det svære monster kommer opp her, sånn. Hadde jeg vært der med flere venner og spilt det spillet her, så det her spillet her vært sykt gøy! Men alene så var det litt sånn, ja, ja. 7 av 10. Neste spill. Neste spill er på bokstaven E. Quit game. Yes. Spillet får 0 av 10, for det funket ikke. Ny bokstav. T! 3, 2, 1, B! Trash Panic! Skikk
skikkelig høy lyd. Er det Tetris? Hæ? Nei, men hallo da, jeg skjønner jo ikke. Dette her, se på... Skjer så flink. Vi er ikke miljøsvin, er vi vel? Knus! Her! Gammel telefon! Nå er det her så mye lyd. Boss! Ødelegg på 10 sekunder! Nei! Hva er det spillet her for noe? Hadde jeg kunnet skrudd ned lyden på spillet, hadde kanskje spillet fått en litt høy karakter. Men det ble veldig kaotisk. Så spillet får en 3 av 10. Det har ikke vært mange bra spill i dag, men det har vært mange spill. Gi oss noe bra. Det er valget vårt. Det så fint ut. Jeg kan sikkert ikke ha på den musikken her på grunn av copyright. Dette er en sånn type spill jeg aldri ville spille på kanalen, for det er sikkert en masse snakk. Hei, hva skjer da, gammeren? Ja, det er det hun sa. Jeg fant på en måte jeg kan dømme den på. Så du går på dine egne to føtter. Akkurat det jeg forventet av en skoleelev, tror jeg. Skoleelev? Er det det jeg ser ut som? Beklager hvis jeg tar feil, men siden du liksom undersøker ruinen og sånn. Du er ikke langt ifra, for jeg er faktisk en alkoholiker. En alkemist? Åh... 346 minutter later. Tygg maten din, og spis sakte. Det er ikke sunt å spise for fort, vet du. Det er så kjedelig! Det her er faktisk sånn type spill som jeg synes er koselig å spille på fritida. Men det å lage en YouTube-video av dem, det synes jeg blir for kjedelig. Vet du hva? Nå velger jeg å velge siste spillet selv. Altså, jeg kan jo velge å spille Metal Gear Solid, som er et utrolig bra spill. Men jeg tenker heller at jeg vil spille Borderlands. Jeg tenker å spille Borderlands 1. Det er sjukt lenge siden jeg har spilt, ass. Som du ser, Borderlands har fått full score! Og dette er eneren, og av Borderlands-spillet, så er helt klart eneren det dårligste. Men selv eneren har fått full score! Det er så lenge jeg har spilt det spillet her. Aha, nå skal han ta med oss inn i den fredelige byen Firestone, sa han. Firestone! Nothing sad! Hva skjer? Ok, yes, halva biler, hva skjer da? Jeg merker at det er gammelt. Altså, jeg vil anbefale Borderlands 2. Open! Takk, takk. Ikke dissiktinga mi. Skjøyten i balla. Jeg skyter deg i tissen! I tissen! I tissen! Dude! Jeg tar deg! Det som er kult med Borderlands-spillet er at det er ikke 10 våpen med Borderlands-spillet. Det er ikke 50 våpen med. Det er ikke 100 våpen med. Det er ikke 1000 våpen med i Borderlands. Det er ikke 1 000 000 våpen med i Borderlands-spillet. Det er basically uendelig med våpen i Borderlands-spillet. Ingen våpen er like! Hvor lenge siden er det 2009 nå? Det er jo, jeg har ikke spilt det på... Det er jo 10 år siden spillet har kommet ut. Lett! Slå! Sånn går det! Jeg føler nesten at jeg må vise frem at Borderlands 2 er bedre. Det jeg kan gjøre, for jeg har faktisk Borderlands 2 på PlayStation 4 min, så jeg kan egentlig bare spille den via PlayStation 4 akkurat det. Så bare BRB. Hei! Og akkurat nå så filmer jeg skjermen bare for å vise hvordan du kan ta opp PlayStation-spill på PC-en din. Hvis du har en PlayStation 4 og en PC, så kan du faktisk laste ned et program som heter PlayStation 4 avstandsspill, som du ser her nede, for å kunne ta opp PlayStation-spill på PC-en. Du trenger faktisk ikke et capture card for å ta opp PlayStation-spill på PC-en, for da bruker jeg OBS til å ta opp skjermen med, som du ser jeg gjør nå, og PlayStation 4 avstandsspill for å ta opp PlayStation. Jeg tenkte dette er et ganske fint tidspunkt å vise mitt favoritt PlayStation 4-spill på, og det gjør jeg jo ved å gjøre sånn. Jeg har 2 skjermer, så nå har jeg fullskjerm der, og så har jeg opptaket der. Nå har jeg lært dere litt om hvordan man kan ta opp PlayStation 4 kjempeenkelt på PC. Men i hvert fall, det jeg vil vise dere er Borderlands The Handsome Collection, som jeg mener er det spillet alle som har en PlayStation 4-spill i. Da blir det 19...
Jeg tenkte at det er greit å... Jeg tenkte at for at dere skal få... Spillet består av utrolig mye content, så kommer til å sitte og spille spillet her i flere år. Jeg har 4 minutter igjen med minne på kamera, så jeg må bare forte meg. Som dere ser, så er det mye større. Grafikken er mye bedre. Hvordan man håndterer våpen? Har jeg noe bedre våpen? Jeg har en hagle, faktisk. Jeg må rane våpenet mitt. Kom igjen da! Ok. Så det er... Morro! Men nå dør jeg. Jeg dør! Men ja, da har jeg fått vise dere, og det var det jeg skulle. Sånn, ferdig. Nå har jeg fått vise dere både PlayStation Now og avstandsspill. I hvert fall avstandsspill som er en veldig grei måte å ta opp spill på PlayStation. Og PlayStation Now også, utrolig kult program å bruke hvis du vil spille PlayStation-spill på PC-en uten å trenge å laste den ned. Så det her var egentlig alt for i dag. Jeg håper dere synes det var spennende å se på det jeg viste. Det var jo noe nytt. Tusen takk for at dere så på. Kattegrip ut. Ha det bra.